Hei alle sammen, og velkommen til webinar. Mitt navn Markus, og I dag har jeg med meg deg, Barney, fra Logitech. Hallo. Og vi har duket opp til et lite produktwebinar for dere. Men før vi hopper for fort inn I det, jeg jobber I AG IT-partner, og hvis du ikke har vært med oss før, så tar jeg bare en sånn veldig kjapp introduksjon av oss selv. Vår ideologi jo å være non-stop shop for IT-tjenester og drift for våre kunder, og der formålet å skape en effektiv og digital og sikker hverdag for bedrifter. Vi over 40 år, så vi jo ansett som gamle travere I dette gamet her. Vi over 40 ansatte nå, som fordelt på våre avdelinger I Oslo, Bergen og I Horten I Vestfold der vi sitter I dag. Vi sertifiserte Microsoft-partnere. Vi medlem av mobil- og IT-kjeden Mobit. Og vi har smykker oss med flere av de store produsentene I verden, sånn som Lenovo, HP, og Cisco, Samsung, og ikke minst Logitech. Og vi skal jo I dag snakke om et nytt produkt, og det løser jo et problem som kanskje alle egentlig har sett, for noe som jeg har merket litt på, og det jo dette her med møteromshverdagen, og alle føler seg inkludert I møtene. Så vil du ta en rask introduksjon av deg selv, og så hopper vi bare rett I det? Yes, Barney Livermore heter jeg. Kom fra England, så du kan kanskje kjenne en liten klang I dialekten, men vi kjører norsk I dag, og det gleder vi oss til. Vi jobbet I Logitech I 8 år, har heldig nok å være ansvarlig for Mobit og AGS IT-partner, og derfor jeg mannen som sitter her I dag og skal vise dere litt om et produkt som heter Logitech Sight. Det ble lansert en liten stund siden. Og jeg skal begynne å prate litt om produktet selv. Og først skal jeg, litt som Markus nevnet, snakke litt om hvorfor har vi laget dette her. Har vi utfordringer I verden som gjør at vi skulle komme med et produkt som måtte løse et problem. Dette en utfordring som vi har begynt kanskje å oppleve I de siste årene, når flere og flere har fått møterom, når flere og flere jobber hjemmefra, kanskje sitter I et hotellrom, kanskje I eget kjøkken, tar møter on the fly, rett og slett, mens andre jo så heldige nok og flinke nok å komme seg I et møterom og sitte sammen. Det blir på utfordringer, blir på mulighetene, og det der Logitech har prøvd å løse med Logitech Sight. Som vi ser I bildet opp til høyre nå, vi har en gjeng med mennesker I et møterom, veldig fint møterom. Han på høyre siden, han lener seg fremover. Vi ser ikke han andre på høyre siden. De andre mennesker som sitter hjemme I kjøkken, det faktisk en veldig bra presentasjon. Som det sitter på NRK eller TV 2 og leser nyhet. Det har ikke eget kontor, har ikke en fin møterom, men på en måte det bedre stilt. Men selvfølgelig skal de miste dynamikken som skjer I den hovedmøterommet også. Flere ting har skjedd I de siste årene. Flere merker, flere leverandører prøvde å løse den situasjonen. En av dem var en standalone 360 graders kamera. Veldig logisk, veldig god idé, synes jeg. Sitter midt på rommet og skal ta opp den dynamikken på møteromsbordet. For dette handler jo om å få med seg det som skjer rundt bordet. Akkurat. For det der man går litt klipp når man sitter, altså hvis jeg sitter på hjemmekontor og med I møtene, så blir det litt som jeg føler meg ikke inkludert I det som skjer rundt det bordet. Riktig. Og det det som man prøver å løse her, ikke sant? Riktig. Du skal ha en innblikk, en overblikk av den situasjonen I rommet. Du kan blande seg inn. Ellers risikerer vi at du begynner kanskje å svare på mail eller gjøre noe annet I møtet, som helt naturlig hvis vi har travle mennesker. Den sitter midt på bordet, gjør sin best, og det fanger opp det som skjer midt på bordet. Men det ikke helt logisk, det ikke helt hva vi vant til, når vi vant til å ha en god kamera fremst I rommet som filmer alle, for eksempel. Resultatet ikke helt det vi mest komfortabelt med, for eksempel. Man også setter kamera på veggene rundt omkring I rom. Gode kamera, gode bilder, absolutt. Da må vi ha et godt flertallkamera plassert rundt rommet. Det må vi også ha software eller et person som klipper mellom disse kameraene mens alt skjer I møtet. Har vi kamera på veggen,
ganske gode bilder av de to damene her, men også får vi skuldre på bakhodet og bakavstolet til dame nummer 3 i bildet der. Kamrene også, som du ser litt på høyre siden av bildet her, den sitter i et sted, så det er veldig lett å krasje med det, eller kollidere med det når det går rundt rommet, for eksempel. Teknologi finnes, men der må du ha en oppsett eller en person for å filme den. Den er ikke helt optimalt. Broadcast style room, hva mener jeg med det? Jeg mener dette her. Det er et ganske stort rom. Relativt liten antall mennesker i det store rom. Veldig spesielt board. Veldig bra for du eller meg som ser på det bildet nå. Vi har en full overblikk av de mennesker i det rommet. Men de mennesker som har dukket opp selv til det rommet for å ta et møte sammen, de mister litt av det dynamikken sammen. Det skal ha hvis det satt ansikt til ansikt mot hverandre. Ganske kostbart, ganske stort løsning. Igjen, ikke helt optimalt for den i rommet. Nei, og det er jo dette her vi nå prøver å løse med Sight. For at dette her er mange forskjellige måter å prøve å løse det på, men det er vel egentlig ingen av dem som er veldig gode sånn til en møteromshverdag som vi er vant med. Riktig. Vi prøver å kombinere alle disse mulighetene og ta de beste bitene fra dem og plugge dem inn til et produkt og et løsning. Logitech selv har i de siste årene kommet med smarte kamera. Bruker AI, programvare. Logitech har sin egen OS og sin egen løsning inni kameraene, så vi kan gi mulighetene. Mens behov eller teknologi la oss gjøre. Vi kan oppdatere alt mulig i disse kameraene. Rally Bar Mini, for å gi forskjellige mulighetene. Her har vi en speaker view, hun som snakker mest. Kameraet går inn og fokuserer på henne. Men hvis noen andre skal snakke, det er helt greit. Men det blir litt tid å gå fra en til det andre. Inn og ut. Ikke fullt dynamisk, men veldig, veldig nyttig. Og så har vi grid view. Igjen så tar vi alle i rommet. Alle får sin egen grid. Men da, som du ser, han med gule genser, han dukker opp 2 ganger. Han med rød genser, han har sin egen plass. Men han av og til dukker opp i grid til hun som sitter på høyre siden. Og hun som sitter på høyre siden, vi får se henne 2 ganger. Ikke 100% optimalt, og teknologi og muligheten finnes og gir bedre. Grid view fungerer slik. Vi finner hode og skulder i rommet, plukker dem ut og blander dem inn til et bilde. Det blir ganske bra, men allerede du ser hun på venstre side, han på høyre side. Når det blir oppmerksom på et person på andre enden av bordet, så får du bakhode, skuldre og rygg. Igjen, du som sitter hjemme, det øker sjansen at kanskje du er ikke så involvert. Nei, for da føler du deg litt ekskludert når du ser bakhodet til de du egentlig skal snakke med. Ja. Og hvis hun nå på høyre siden, hun har bestemt kanskje å lene seg litt fremover, så har kollegen henne borte. Mennesker har rare ting, men de må få lov å bevege seg og jobbe i den måten og den dynamikken som et face-to-face møte. Ja. Og jeg tror dette her er kanskje noe som folk har merket litt på. Ja. Så har vi en bedre opplevelse her. Logitech skal kombinere Rally Bar Mini, som jeg beskrev litt tidligere, med smart teknologi, med dette her, som heter Logitech Sight. Ja, det er dette vi skal prate om i dag. Det er Sight som er løsningen vi skal prate om i dag. Vi skal gi litt dypere informasjon om hvordan det er, hvordan det bygges, og hvordan det fungerer, og hva det gjør for å løse disse utfordringene i dagens møtene. Så jeg hopper over her til en kollega som begynner å prate. Logitech Sight i den situasjonen står på møteromsbordet rett foran min kollega Henrik nå. Det er derfor vi får hode, skulder med en god presentasjon av han. Den er koblet til Rally Bar. Compute i Rally Bar gjør at den kan gjøre alt redigering og plassering som vi ser nå. Kolleggen min, Madeleine, hun begynner å prate nå. Vi ser de to som prater i møte, mens du og jeg for eksempel sitter hjemme. Det er ikke langt unna bakerst i det rommet, men det er faktisk rett foran oss,
som du og jeg sitter på det møtet. Kollegaen min Kian, som har pratet nå på høyre siden, og jeg begynner å prate også, da er du heldig nok eller uheldig nok å få en full bilde av meg. Men uten sight, men med tradisjonelt møteromskamera, skal du få ryggen min, skal du få hestehalen min, skal du få det gule genset til Kian. Du får ikke se Madeleine og Henrik og Kim og så mye, for det er mye lenger unna. Og du ser jo det veldig svart på hvitt med. Du ser jo den firkanta boksen helt nede i skjermen, det er jo Rally Bar-videoen som spilles av. Og du merker jo det med en gang hvor mye mer inkludert du er når du sitter og du ser rett i fjeset på dem du skal prate med da, på det møterommet. Riktig. Du la merke til vi har noen PC og ting og tang på bordet. Kanskje folk har kaffekopper eller colaflasker eller vannflasker. Logitech Sight ser ut som det ser ut. Så de kamera på Sight er jo over de tingene som kan sitte på møterommet på det. Og det er derfor du får den mye bedre utsikt og oversikt av de mennesker som prater. Filmen jeg viser nå, det er til mine kolleger. Det er en film vi laget egentlig før vi produserte Sight. Det var drømmen til hva vi skal ha i Sight. Du ser nå at de har redigering mellom Sight og en kamera på møterom. Mens han i blå nå snudde seg mot skjermen for å snakke med noen utenfor møtet, så blir han plukket opp faktisk av Rally Bar-kamera på veggen. Og der skal det gå automatisk, ikke sant? Switchingen mellom Rally Bar og Sighten, og det er ingen som sitter og trekker i snoren bak her, dette her går helt automatisk. Det er absolutt. Det er litt som The Flintstones i gamle dager. Det er kanskje noen under bordet som sitter og fikser rundt, men dette er teknologien og muligheten i Rally Bar spesielt. Der Sight er koblet til Rally Bar, så kan vi gjøre det vi viser her. Så Sight som vi ser her, sitter midt på bordet, kobles til Rally Bar med en Cat6-kabel. Det er rett og slett en add-on til man som har en Rally Bar eller Rally Bar Mini nå. Smart switching fungerer sånn. Så har vi mine kolleger Craig og Sarah og Davis prater litt med hverandre i møtet. Men vi som sitter hjemme, vi skal være en del av den praten. Til og med de har ingenting, de ser ikke på skjermen, det er rigg og bare hodet mot den skjermen nå. Er det noen hjemme, noen på skjermen som har et spørsmål, så snur de. Mikrofonene skjønner at stemmene nå går inn i Rally Bar. Kameraene skjønner at hodet og skuldre nå peker seg mot kameraen på Rally Bar, så blir folk plukket opp av det. Praksis fungerer slik. Det ser vi Sarah på venstre side. Når hun snur seg, så blir hun plukket opp av Rally Bar. Så de hjemme får se henne eller høre på henne mens hun prater med dem. Så Sight sitter på møteromsbordet som vanlig. Ingen ekstra programmering. Alt compute software som behøves å kjøre Sight egentlig sitter allerede i Rally Bar og Rally Bar Mini. Det blir samarbeid mellom mikrofoner og kamera for å gi den smart switching effekt. Sitter sånn, ser ut sånn, som jeg forklart tidligere. Den er litt høy, fordi hva skal vi kunne se over og alle kaffekoppene og PC-skjermene og sånn som står på bordet. Ja. Hva har vi inn i det? Vi har noen kamera og mikrofoner. Vi kan bli sett og vi kan bli hørt. Veldig, veldig bra. 2 stykk 4K-kamera. Og de overlapper hverandre på den ene siden, så vi har 315 graders synsvinkel. Det dekker vi alle som sitter på det bordet. Vi trenger ikke å gå 360, for vi har jo en Rally Bar som står ved TV-sett. Vi trenger egentlig ikke å filme den skjermen vi har møter på. Det blir litt for mye for folk, rett og slett. Resultat av det du ser her, for de mennesker på bordet her. Du plukkes opp mens du begynner å prate. Så på Sight selv så har vi mikrofoner, og den blir nå plukket folk opp mens de prater. Hvis man slutter å prate med den foran seg, snur du, så kjenner kamera og mikrofonene i Rally Bar. Ok, nå er det Rally Bar som skal ta over. Dirigert mot meg, så jeg skal plukke opp den personen og filme den. Lydmessig er veldig, veldig viktig.
så har du 7 stykk beamforming mikrofoner på site. Det er viktig, fordi når jeg sier ja eller nei, eller hoste, da blir jeg hørt i møte, selvfølgelig. Men jeg blir ikke plukket opp til jeg har sagt noen få ord. Hvis jeg har komponert en halv setning, der blir jeg plukket opp av site, så der blir jeg presentert i møte. Ja. Der blir det ikke så mye kaos hver gang noen huster eller Nei, så det plukker ikke opp et lite snufs på hjørnet eller en hoste i albuen. Nei. Ja, hvis folk har opplevd de tidligere løsninger, nå snakker jeg ganske mange år siden, men naturligvis skulle jeg plukke opp hva som helst på lyd og filtrere dem, putte dem inn i møtet når det egentlig ikke har noe å komme med saker. På bordet, altså praktisk, du har indicator lights, det betyr det er rødt, det er mute, og det er grønt når det er åpen. Som en vanlig mikrofon. Men når vi har mute site, så dropper vi den panelvisning vi gir. Da går vi over til den vanlige visningen. Og det er proppfulle mikrofoner. Det skal gi det samme. Det skal egentlig sitte i mikrofonkjedet på rommet nå, så det kan egentlig byttes ut med en mikrofon. Midt på bordet i stedet for det. Med en Rally Bar Mini. Relativt enkelt oppsett. Da har du allerede en Rally Bar. Du kobler det sammen med en Cat 6-kabel. Skal ha sin egen strøm under bordet også. Den kan ikke ta strøm fra Rally Bar, den må ha sin egen. Men Rally Bar Mini inneholder software, compute, Logitech sin egen OS, som skal gjøre alt som vi har vist allerede litt tidligere, med smart switching, med redigering, med plukke opp folk og bestemme og hvem kommer inn på bildet. Ja, og det er veldig praktisk med sånn enkel installasjon. Da. Det er bare en Cat 6-kabel som skal fra TV-skjermen eller Rally Bar, og ned under bordet og opp i bordet til siten. Ja. Det gjør det jo veldig pent. Og der ligger det som regel kanskje også en bordlist fra før, eller en gulvlist i bunnen der. Riktig. Så rutes det bare gjennom der. Ja. Certified på Microsoft, Zoom og Google Meet. Og site skal komme inn på Management Software Logitech Sync som en annen device også. Den kan driftes, sjekkes på og så videre. Så hva får vi? Den fungerer med Rally Bar og Rally Bar Mini. Rally Bar Mini, begge har 2 kamera. Stor array av mikrofoner foran. Ja. Og en compute som skal håndtere alt informasjon og redigering som skjer her. 350 graders video capture, som jeg har beskrevet. Vi kan plukke opp alt i rommet, men vi trenger ikke å plukke opp møteromskjermen. Akkurat som en vanlig Logitech-mikrofon, så har vi gått over 2 meters pick-up range, og det er en radius, så 2 meter hver side. Så har du en bord som er nesten 5 meter lang, så holder det med en side, for eksempel. Inkludert i boksen så får man montering, som gjør at man kan sitte side fast, og det er veldig viktig at det sitter fast i forhold til bilder og hvor vi plukker folk opp. Fungerer med Teams, Zoom og Meet Certified. Certified Carbon Neutral Product også. Det skal jeg prate litt om snart. Og den er gått i gang nå. Og vi begynner å ta opp antall som vi selger. Så folk skjønner det, føler det og forstår løsningen den er etter det opplevde. Ja, vi har jo allerede fått mye etterspørsel på det. Vi har installert mange ute hos kundene allerede, og det har gått litt sånn et lite, hva skal vi kalle det, et oppsiktsvekkende øyeblikk for mye av kundene. Første gang jeg brukte det var hjemme. Jeg hadde et tilfeldig møte med de menneskene som jeg visste tidligere. Og det er en sømløs opplevelse, en betydningsfull opplevelse. Du er i det møtet. 100% involvert, om det sitter 500 kilometer under. Den skal også fungere med Microsoft Copilot. Kort fortalt, mikrofoner og kamera i site skal kunne plukke opp recognition av stemme og ansikter hvis man ønsker å gå så langt i Copilot. Der vi kan identifisere de forskjellige... Hvem som snakker? Ja. De enkelte individuelle som er i et møterom. Hvis vi joiner et møte, så er det møterom 1 som joiner møtet. Ja. Men hvis du og jeg begynner å prate, og vi har tatt opp med Copilot, vi kan sette inn script som Barney snakker. Markus snakker i Copilot. Det kan Logitech supportere. Design for sustainability.
Enkelt budskap. Logitech site er bygget av 59% post-consumer recycled plastikk. Innsats på Logitech, men det hjelper karbonavtrykk veldig, veldig betydelig i forhold til det. Sist for meg er seeing is believing. Flere måter vi kan hjelpe folk å oppleve seg. Vi har showroom i Oslo. 5-8 minutter skåtur fra Oslo S. Hjertelig velkommen å komme inn, sitte rundt seg, oppleve det selv. Også hjertelig velkommen å booke møte med oss. Jeg kan dra inn noen stubber fra kontoret. Så dere selv kan oppleve hvordan det er å delta i et møte langt under møterommet, men se hva site kan levere til dere. Ja. Og de alle andre øvrige møteromsopplevelsene. Akkurat. Og vi har jo hatt med noen kunder ut til dere på showroom før. Og det er bare å si fra til oss, så kan vi ordne det. Altså. Og det er veldig gøy å være med på en sånn virkelig opplevelse av hva et møterom kan være. Da. Den er satt opp klar og selv, så du slipper å se oss kobler og skjer og sette opp. Det er bare for å komme inn, ta en kopp kaffe eller en cooler eller Paris eller hva man vil. Kose deg og bare oppleve hva man kan få seg. Hva Logitech bryr på seg med dagens teknologi. Vi har også for øvrig site oppe hos oss også, på vårt møterom. Det var vel det første vi installerte, tror jeg. Perfekt. Det er en helt annen verden, enkelt og greit. Ja. Men da tror jeg at vi begynner å gå på tida. Så alltid, altså hvis dere ønsker å vite mer, eller ønsker å ta en dypere møteromsløsning, så er det bare å ta kontakt med meg eller Barney. Ja. Så ønsker jeg å takke for denne gang. Tusen takk for at du kom nok en gang, var det. Like måte, tusen takk. Og så tusen takk til alle dere som har sett på. Så håper jeg at vi ses igjen til neste webinar. Ha det bra. Ha det godt.